Min erfaring er rus i at jeg har vokst opp med min mamma, som var rusmisbruker hele mitt liv. Og etter hvert da utvikla psykiske problemer, og også da pilleavhengighet. Så fant jeg ut at jeg var gravid når jeg var 5 måneder på vei. Slutta med alt da. Og var rusfri, i hvert fall mitt første leveår. Så fra jeg var ca. 2 år og til at hun døde når jeg var 20, så var det av og på, og stort sett på hele tida. På forskjellige rusmidler og inn og ut av sykehus, psykiatrien, avrusning osv. For meg så var det å vokse opp på den måten det jeg kjente til. Det var det som var trygt, det var det som var godt. Samtidig så når jeg var jeg tror jeg var 6-7 år, i hvert fall når jeg begynte i første klassen på skolen, så fikk jeg endelig en sånn bekreftelse på at hjemmet mitt, det er unormalt. Sånn som jeg lever, så er det ikke vanlig. Det var vel først når jeg var rundt 9 år, og at det var en kamerat av mamma som hadde overdose hjemme hos oss, at ting virkelig begynte å skje. For da fikk hun valget mellom å dra på behandling eller å miste foreldreretten til meg. Jeg tenker at noe av det som burde vært der, er barnevernet, selvfølgelig. Jeg vet at første gangen barnevernet var i kontakt med meg, så var jeg 2 år. Da lå jeg ei natt i beredskapshjem i forbindelse med en razzia der mamma ble arrestert. Og jeg vet at det har vært ført en barnevernsmappe på meg siden jeg var 4. Men allikevel så grep de ikke inn før jeg var 9. Jeg tror nok både fordi at bestemor og bestefar er veldig ressurssterke mennesker, og jeg tror nok sånn sett at det offentlige hjelpeapparatet har stort litt for mye på at familien ordner det her. Og på den måten så svikta de jo. Samtidig som at i dag så er jeg jo på én måte glad for at jeg fikk lov til å være såpass lenge sammen med mamma, fordi at da har jeg jo altså jeg har opplevd en barndom med en mamma. Men det burde ikke vært sånn. Det skulle absolutt ikke vært sånn. Skolen burde meldt ifra mye tidligere. Barnehagen burde meldt ifra. Men jeg tror det var frykt for å gjøre noe feil som gjorde at de ikke gjorde det. Jeg tror at litt sånn tommelfingerregelen, det er ring med en gang. Ring og snakk med det lokale barnevernet. Fortell at nå er det sånn og sånn og sånn. Altfor ofte så opplever vi at det er en veldig dårlig kommunikasjon mellom både helsetjeneste, sosialtjeneste, skole og barnevern. Og det tror jeg er for at man kanskje er redd for at barnevernet skal gå inn og ta bort barnet, men det er ikke sånn. Barnevernet er der for å hjelpe. Men barnevernet kan ikke gi god hjelp hvis de ikke får beskjed om at det er et barn som trenger hjelp. For uansett om rusmisbrukeren, da, for å si det sånn, velger å få hjelp eller ikke, så må vi som står rundt, få hjelp. Jeg tror at alle som jobber innenfor helse- og sosialarbeid, må tørre å i større grad spørre om bruk av rusmidler. Og jeg tror at hvis vi tør å ta det ene steget og spørre når vi kjenner den bekymringa i magen, den magefølelsen som er litt sånn her er det kanskje noen ting som ikke stemmer. Tør vi å faktisk spørre om det, så har vi åpna ei dør for at det går an å prate om det. Sjøl om det kontante svaret der og da er 'det har ikke du noen ting med', så har du åpna for at med meg kan du prate om det. Jeg er her ikke for å dømme deg, men for å hjelpe deg. Sjøl om vi som voksne og som fagpersoner tenker at det lille barnet på 5 år eller 10 år veit sikkert ingenting, så skal vi huske på det at det barnet veit så uendelig mye mer enn det vi tror. Og det betyr at det barnet er tøft nok til å også bli spurt 'hvordan har du det?' Den kunnskapen som barnet sitter med, er en kunnskap som man ikke vil få uten å ha levd i situasjonen og levd med det enkelte mennesket som er som en pasient der og da. Og det betyr at vi må ta det
den kunnskapen som barnet har på alvor og faktisk tør å lytte, selv om det gjør ufattelig vondt å høre en 9 år gammel jente fortelle om hvordan pappa er. Jeg tror at de aller fleste som jobber innenfor på en måte, helseapparatet kjenner godt til hvordan man skal snakke med mennesker. Barrieren er hvordan snakker vi med barn som er pårørende, og hvordan snakker vi med voksne pårørende som er direkte rammet av den pasienten man har. Vi opplever veldig sjeldent at en lege, en sykepleier, en sosialarbeider faktisk har tida til å prate med oss, bare for å høre om hvordan vi har det. Så jeg tror det er på en måte steg nummer én. Vi trenger hjelp til å rette fokus på oss selv. Det å gjøre barnet bevisst på at du betyr også noen ting, og du betyr noe mer enn bare å være hjelperen til mamma eller pappa, tror jeg er kjempeviktig. Og klarer vi å få fram det budskapet til barnet, gjennom å være der som en voksen person. Ikke være der først og fremst som en spesialsykepleier som har psykiatri i på en måte utdannelsen sin, men være der som en trygg voksen person, sammen med mamma og pappa. Det tror jeg er det viktigste. Jeg har opplevd å ha en veldig dyktig psykolog. Jeg har også opplevd å møtt andre helsepersonell som ikke har vært ok. Når mamma var innlagt på psykiatrisk en ukes tid, så dro jo jeg rett fra skolen og opp dit for å besøke henne, og møte på en måte vakta som sier at besøkstida er ferdig. Sånn skal det ikke være. Jeg husker at jeg ble innmari sint, voldsomt såret, og jeg ble enda mer bekymret for hvordan mamma hadde det. Vi må være fleksible når vi møter de pårørende. Besøkstid betyr ingenting. Fordi at 2 minutter der mamma kunne gitt meg en klem og sagt at her har jeg det bra, hadde vært nok til å døve den uroen. I stedet så ble jeg gående på en måte i 2-3 dager før at jeg skulker skolen og drar opp for å rekke besøkstida. Men det er klart at det er vanskelig å forholde seg til mindreårige barn som pårørende. For det er personvern, det er taushetsplikt, det er alle de tingene, men vi skal også huske på barnets beste, og vi skal huske på at barn er forskjellige, og noen barn har mye mer kontroll, har mye mer oversikt, har mye mer informasjon, og har da også behov for å bli sett og bli hørt og bli tatt på alvor. Selv om de er 14 år på papiret, så kan de være 50 år i hodet, og ha enormt mye mer kompetanse om sin egen mamma eller pappa, enn det en behandler noen gang vil få. Skal vi ha den gode samtalen, så må den være basert på tid, at vi har tid til å lytte. Vi hører hva som blir sagt, i stedet for å tolke det som blir sagt. Og så må vi være ærlige. Hvis du har informasjon, eller du vet ting, ikke hold det tilbake. Hvis ingen åpner døra til meg, så opplever jeg at alle dørene er stengt. Og da blir det ikke noe god samtale, og da er ikke noe hjelp for min del. Det andre som må til er å, det er kanskje den største utfordringen, ikke tolke det som blir sagt. Men rett og slett lytte til akkurat det som blir sagt. Er man usikker på hva mener du nå, så må man spørre da. Når du sier at du har det egentlig ganske bra hjemme, hva betyr det? Fordi det er vanskelig for meg å forstå, jeg som sitter utenfor og opplever at hele denne situasjonen her er veldig kaotisk. Hva mener du da når du sier at du egentlig har det bra? Vi skal ikke være så redde for om vi bekrefter noen mistanker. For som regel så vet barn, når de spør, er det egentlig sånn? Så vet de som regel svaret. Så da skal vi tørre å gjøre det. Men har vi først fått etablert kontakten, så er det verste vi kan gjøre, det er å, nei vet du, nå skal du sendes videre. Det å da begynne å sende det barnet videre, om det er til barnevern, eller om det er til egnet psykolog, eller, altså alle de gode meninger, gode intensjoner, men har du først etablert en tillitskontakt med det barnet, eller den pårørende generelt, da er det viktig at du fortsetter med det. For bryter du den tilliten gjennom å sende videre til noen andre, da har du vært med
og satt et hinder for den du har pratet med. Hvis vi først oppdager et barn som har en mamma eller pappa med rus eller psykiske problem, så er det beste vi kan gjøre er å gi det barnet skryt for at barnet er der. Jeg har savnet det i mange, mange, mange år. Å få skryt for all den jobben jeg gjorde. Med å vaske hjemme, rydde hjemme, lage mat, gå på butikken og handle. Alle de hverdagslige tingene som mange, mange, mange barn gjør fordi at de går inn i voksenrollen. Ja, det er ikke normalt. Barn skal ikke være voksen. Men når vi heller aldri får skryt for det, og sånn som i mitt tilfelle, bare får kritikk for de tingene jeg gjør på skolen. Du leser ikke bra nok, du pugger ikke bra nok, du er ikke bra nok. Da tråkker vi. Og vi tråkker gang på gang på gang på gang. Så det å faktisk kunne bli møtt når du står der på døra og lurer på hvilket rom er det mamma ligger på, og det å få lov til å få et svar tilbake om at du er en fantastisk sønn som bryr deg om mammaen din. Det hadde vært ordentlig, ordentlig, ordentlig godt å få en gang. For det var det jeg gjorde. Jeg brydde meg om mamma. Så gi oss skryt. Tør å være en helsesøster som gir skryt for at herregud, så opptatt du er av mammaen din. Det betyr at du elsker mammaen din overalt på jord. Tør å si det, i stedet for å angripe det med å si ja, men det er ikke bra for deg å tenke så mye på mammaen din. For det handler ikke om det. Det handler om at jeg elsker mammaen min, og jeg bryr meg. Så gi meg skryt for det i stedet.